utrolig lenge siden jeg vlogget. Jeg vet egentlig ikke hvorfor. Jeg har bare hatt litt lite motivasjon i det siste. Etter alt med tåbrudd og sånn der, så jeg liksom prøvde å komme inn på med min egen trening. Forskjellige jobber og så videre. Så YouTube har liksom ikke vært så prioritert. Og det er noe jeg har hatt lyst til, men jeg bare, vet ikke, vært litt giddalaus i det siste egentlig. Så ja, nå er vi i gang igjen. I går så spurte jeg på Instagram hva dere ville se mer av på kanalen min. Og dere vil jo se det jeg har gjort før, trening, vlogger og sånn her. Men jeg føler meg ha noe konkret, så jeg har noe å jobbe etter, eller hva jeg skal si da. Så, snart er det påske, og i påske skal jeg på The Gathering, som da er et dataparty i Vikingskipet på Hamar. Det er vel femte året mitt jeg er nå. Så jeg sitter på et LAN i 5 dager og spiller PC-spill. Og i den anledningen så skal vi bade. Og jeg har lyst til å kjøre på med en liten minikøtt nå da, på 28 dager fra i dag, torsdag 16. Så er det 28 dager til TG. Så på den tida så har jeg faktisk lyst til å prøve å sjekke om jeg kan gjøre en endring med kroppen min da. Jeg skal ikke kutte noe heftig med. Ja, jeg har ikke noe problemer med å gå i bikini nå heller med den kroppen jeg har nå. Men jeg følte det bare kunne vært artig og hatt en utfordring til meg selv. Og bare sjekke hva jeg kanskje klarer, om jeg klarer. På 28 dager, bare for å vite at jeg har gjort mitt av, da kan jeg faktisk gå komfortabel rundt i bikini, eller hva jeg skal si da. Så ja, nå i 28 dager tenkte jeg kanskje å vlogge annet hver dag. Jeg skal i hvert fall legge ut 10 videoer. Nå sier jeg det høyt, for da er det et mål jeg har satt meg. Så første videoen kommer i morgen, fredag. Ja. Nå har jeg bare lyst til å ta opp sånn ish hvordan jeg har tenkt å legge det opp. Jeg startet med nytt treningsprogram uka her, har kjørt gjennom noen av økta, det passer ikke helt med dagene, men i dag er det torsdag, jeg har kjørt 5 økta allerede. Jeg har treningsfri dag, jeg har kun gått en liten tur. Kjører treningsfri dag fordi jeg er så støl, og så skal jeg på jobben tur etterpå nå. Åja, det er i hvert fall, så i morgen tidlig fredag så er det først styrketime, den skal jeg faktisk vise dere senere, for den er... Den er faktisk veldig fornøyd med den, for den er effektiv og tar godt. Nå skal jeg trene litt selv etterpå. Hvertfall. Hvordan treningen min ser ut nå, er at jeg har 5 styrkeøkter for uka. Der det er 3... Jeg har satt opp selv, mikset med et annet program. 5 styrkeøkter i uka, der 3 går på underkropp. Så første mandag så er det kun fokus på glutmus, rumpe. Tirsdag til bryst, triceps, skuldre. Og så er det onsdag så er det rumpe og bakside. Torsdag rygg og biceps. Og fredag rumpe og fremside. Så regner jeg med å sette opp en egen skulderøkt i tillegg. Cardio. Jeg har tenkt å gjennomføre 4-5 cardioøkter i uka. Og det vil si for meg, gåturer eller sitte på spinningsykkel, for jeg springer ikke med tåa mi ennå. I tillegg så tror jeg, jeg må se av litt, men jeg tror jeg skal ligge på typ 2000 kalorier daglig på treningsdager, og kanskje 1800 på treningsfrie dager. Jeg har en polarklokke, Polar A360. Og den viser liksom hvor mye jeg har forbrent i løpet av en dag. Så jeg tenker jeg skal ligge ca. 300 kalorier under det jeg har forbrent da i den perioden fremover nå. Så kan det hende jeg må justere det. Jeg må se i løpet av en uke nå. Eller ja, 2 uker. Ikke 10 dager da. 5 styrkeøkter i uka og 4-5 cardio, altså gåturer med... lav puls da, for at vi skal forbrenne mest mulig fett, og at de ikke skal tære på musklene. Nå i det siste så har jeg jo spist veldig sunt. Jeg spiser sunt 85% av tiden, fordi det er den maten jeg liker, og det er den maten jeg spiser. Det er det som faller naturlig for meg å spise, så det skal jeg fortsette med. Men jeg skal bare, nå i de siste månedene så har jeg ikke veid opp maten min, eller telt kalorier på den måten. Jeg vet sånn cirka hva jeg får i meg daglig, for jeg vet hva de ulike... matvarene innehold, men akkurat nå i perioden her så skal jeg passe på litt ekstra og ligge ikke akkurat da.
Og så har jeg også bare kunnet kose meg en gang iblant. Kake, godteri, alkohol, whatever. Men nå er det... Nå kjører vi på i 28 dager. Så får vi se hvilken endring det her blir på kroppen. Så sleng nok med hvis dere vil det. Bli med å gå litt mer cardio fremover nå. Prøv å kutte litt, og så skal jeg legge ut hva jeg spiser løpet av en dag, hvis det er ønskelig, med næringsinnhold. Jeg har egentlig ikke lyst til å ha så mye fokus på kalorier og næringsinnhold på kanalen min, men det kan jo være informasjonsrikt det også. Så ja, håper det her blir spennende, og håper dere vil følge med på meg på den lille serien her, så håper vi det blir resultatet. Wee!